Yes, da er vi i gang. I dag skal vi gjennom oppgavesett 3, som omhandler nytte, porteføljeteori og kapitalverdimodell. Erfaring fra tidligere år tilsier at dette er et ganske utfordrende oppgavesett. Så vi skal gjerne komme med ønsker, hva dere ønsker at vi skal gå mer nøye gjennom, og kom gjerne med spørsmål hvis det er noe som er uklart. Så da tenker jeg vi bare starter på oppgave 1. Vi får oppgitt en del informasjon om en investor som har en serie med spill, og han er indifferent mellom den her en sikker inntekt på 2500 og hvert av de her mulige utfallene. Den første er 60% sjanse for 4500 og 40% for 500 kroner per år, og så videre nedover. Og oppgaven går ut på at vi skal tegne et nyttefunksjon til denne investoren. Det vi starter med når vi får gitt en oppgave på den typen her, det er å finne ut hva det høyeste beløpet vi har, og hva det laveste beløpet vi har. Så vi starter med å se at 4500 det er det høyeste han kan få ut av de her spillene. Og det er da i første alternativet. Da setter vi at nytten for det er lik 1. Samtidig, også i det første, så kan den få... bare 500 kroner. Og da setter vi... nytten til det er lik 0. Altså det største beløpet og det minste beløpet får henholdsvis 1 og 0 i nytte. Og vi har da, siden han er indifferent på det første spillet, å få en sikker inntekt på 2500, så kan vi regne ut nytten for 2500 på den måten her. Indifferanse vil si i tilfellet her lik nytte. Så nytten av 2500 må være lik 0,6, det var 60% sjanse for at den fikk 4500, så 0,6 ganger nytten for det, pluss 0,4 ganger nytten for 500. Vi setter inn de tallene vi satt her, og finner at 2500 må ha nytte på 0,6. Og da er det egentlig bare å jobbe seg gradvis nedover, men det er en ukjent i hver ligning når man jobber seg nedover, en etter en. I neste ligning så er det da 1600 som vi ikke kjenner nytten til. Vi bare snur over denne ligningen som vi satte opp, og finner at nytten for det er sånn ca. 0,4667. Og da har vi nytten for det, og det er bare å gå nedover. Tar ene tilfelle etter det andre, som sagt. Starter på den første, går nedover en etter en, alltid en ukjent, og vi kan finne den ukjente som her. I den tredje ligningen her så er det 19 av 3500 vi ikke kjenner, de andre kjenner vi. Flytter det over, regner ut og finner at det er nytte på 0,7630. Da gjør vi det, bare regner ut for alle de tilfellene. Og kan det greit å bare få dem opp på en tabell sånn som den her. Der vi har nytte fra de beløpene vi hadde oppgitt i oppgaven. Og ja, en nytteindeks blir det mer da, for at den går mellom 0 og 1. Det er sånn som vi har definert. Når man velger 0 til 100, det har noe å si, men det er veldig greit å bare operere det på den måten her. Og da har vi alt vi trenger for å få opp denne
nyttefunksjon. Og den ser noe sånt som, som det her ut for den her investoren. Og så er det vel spørsmål om hva den antyder angående holdning til, til risiko. Så vi kan jo se litt, kanskje vi får tegne den opp. Ja, nå si at den går noe sånn da. Ikke så nøye. Og da ser vi at i alle fall her på dem for de lave beløpene så er det i rett linje. Det vil si at den er risikonøytral. Den er nøytral til risiko. Det har ingenting å si om det er sikkert at den får 500 kroner, eller om det er 50% sjanse at den får 1000 og 50% at den får ingenting. Akkurat det er helt likegyldig for denne investoren når man er under et visst beløp her da. Og så ser vi at den begynner å krumme den veien. Du får en konkav funksjon. Og da sier man at denne investoren er risikoavers. Og videre krummer den andre veien. Den blir en konveks funksjon. Og da er det en investor som, er, som en, har en risikopreferanse, en preferanse for risiko. Da, vi skal bruke denne funksjonen til å evaluere to muligheter som, som denne investoren blir forespeilet. Han blir forespeilet to muligheter, eller han har han har en fast inntekt på 1000 kroner, den anser han som sikker. Og så har han forespeilet de her to investeringsmuligheter utenom det her sikre 1000 kronene. Den første, det gir en 50% sjanse for å få 1500 per år, og 50% at han får 2000 per år. Den andre er det også 50-50 sjanse, men nå er beløpene 1000 og 2500. Og vi skal vurdere på bakgrunn av en nytteanalyse hvilket av de her investeringsobjektene investoren vil gå for. Så vi kan starte med å beregne forventet avkastning. Det er alltid grei plass å starte. Vet at det er 50% sjanse i det første tilfellet at den får de 1000 kronene som var sikker pluss de 1500 kronene fra det investeringsobjektet. Også 50% at den i stedet for de 1500 får 2000. Vi finner ut at forventet avkastning i det tilfellet her er 2750. Så gjør vi det samme for det andre tilfellet. Der var det også 2750, så det er ikke så greit å skille på de her to investeringsobjektene, bare på å se på, forventet avkastning. Så da bruker vi nyttefunksjonen som vi fant tidligere i oppgaven. Vi regner ut nytten for det første tilfellet. Det er 0,5 nytten av 2500. Pluss 0,5, nytten av 3000. Det gir oss den nytten her. Vi regner ut nytten for det andre. Ser at den har høyere nytte av det. Og investoren skal da selvfølgelig gå for det andre objektet her. Er det noen som kan si noe om risikopreferansen til denne investoren? Når man ser at den velger det andre alternativet en risikoavers unnskyld altså. Sånn da ja, helt riktig han velger det objektet med mest spredning altså det objektet med størst risiko
han har en risikopreferanse. Han søker etter risiko. Så. Det var oppgave 1. Så da tror jeg vi bare, hvis det ikke er noen spørsmål, så går vi videre til oppgave 2. Jeg tror det er ganske mye vi skal gjennom i dag. Så det oppgave 1. Ja, vi beregner også bare variansen for å se at den faktisk har høyere risiko den her andre investeringen. Men vi kan egentlig bare se det fra tallene at det er jo samme forventet avkastning, men større spredning på de tallene i investeringsobjekt 2. Så, det her er et land, eller et marked da, et land med svært begrenset marked for investeringer. De har 4 typer verdipapirer å investere i. Det er A, B, C og X. X er risikofri rente, eller en risikoinvestering da, på 8%. Og de andre investeringene er gitt med forventet avkastning og risiko eller standardavvik i den tabellen her. Og det vi skal gjøre, vi skal skissere området for mulige investeringsalternativ, samt å trekke opp kapitalmarkedslinjer og identifisere markedsporteføljen. Vi skal regne ut premien, markedet satt på risiko, og forklare hva den er. Og så kan vi ta resten når vi kommer til det. Vi starter med å bare plotte inn enkelt og greit alle de investeringene vi har. Det var A som var 10%. Var det vel? 10% avkastning til et standardavvik på 3. Det var B som var 15% til standardavvik på 4. Og C som var 20% til standardavvik på 7. Så da er det bare å trekke den her kapitalmarkedslinja. Det blir da fra den risikofrie renta, eller risikofrie investeringer på y-aksen, og bortover til den akkurat tar ned på mulige investeringer. Og da kan vi spørre oss selv, hva er markedsporteføljen i det tilfellet her? Jeg synes jeg har hørt noen som sa B, og det stemmer. Det er B som er markedsporteføljen. Markedsporteføljen består hverken av A eller C. Den står av bare B. Så når vi har det her, så kan vi kalkulere risikopremien i det markedet her. Vi vet at vi får 8% avkastning til 0% risiko. Det var den risikofrie investeringen som man hadde mulighet til å investere i det her markedet. Og man får 15% avkastning på 4% risiko, eller standardavvik. Det var da den markedsporteføljen som vi identifiserte, som var B. Og det er da tallene vi fikk oppgitt for B. Og da kan vi regne ut denne risikopremien som stigningstallet på det her på den her kurva da. Så det blir jo da avkastning, eller endring i avkastning over endring på i risiko. Så man tjener 7% avkastning på 4% risiko.
Da står det 1,75% der. Det skal ikke være prosent. Det har ikke noe enhet. Så, men man får i hvert fall 1,75 ganger, eller ja, det blir jo prosent når man ser på avkastning da, risikokompensasjon per enhet risiko. Så det er da det en investor krever for å gjøre en investering. Alt det her, hvor han kommer inn på denne investeringslinja, er jo avhengig av hans risikoprofil og hans indifferenskurva. Men i alle fall, for at en investering skal være mulig da, i hele tatt, så må man få minst 1,75% per enhet risiko han påtar seg. Så, gå litt tilbake. Det var noen flere spørsmål her. Gi en kort beskrivelse hva du kan trekke fra svarene under A, angående nåværende markedsforhold for risikofylte investeringer. Det var vel det vi sa, mer eller mindre, at det, her er det kun mulighet til å investere i B. I alle fall hvis du ønsker å gjøre en god investering. Så vi kan gå et tak videre. Vi har en investor som ønsker en portefølje som gir en 10% forventet avkastning. Hvordan vil du sette sammen denne porteføljen? Og hva er risikoen for denne porteføljen? Og igjen, så er det spørsmål på neste. En effisient portefølje som gir 20% avkastning på E. Så, ja. En portefølje som gir 10% avkastning. Vi vet jo at vi har kun to alternativ her. Vi må enten investere i risikofritt, og investere i B. Det var 8% avkastning på risikofritt, og 15% i B. Så da sier vi at 10% det skal være gitt en andel alfa i risikofritt, pluss en andel 1 minus alfa i B. Og da bare snur vi på denne ligningen, enkel algebra, og finner at en alfa på 0,7143, altså 71,43% i risikofritt, resten i B, gir en portefølje som gir 10% avkastning. Ja, så er det risiko for investeringen blir 1,14%. Det kan man jo bare regne til, og vi skal gjøre det litt mer nøye på andre oppgaver, sånn at det ikke blir de samme utredningene hele veien. Og så var det en portefølje som ga 20% avkastning. Da gjør vi akkurat det samme som var tilfellet her, eller som vi gjorde i stad. Vi satte opp 20%, det likte uttrykket, flyttet over for alfa, og finne at en alfa på minus 0,7143 gir oss en avkastning på 20%. Så hvordan vil man tolke en negativ alfa i det tilfellet her? Er det noen som har noen idé om hvordan en sånn investering ser ut? Akkurat den investeringen her, den må jo da, for å få den her avkastningen, det blir da at man må ta opp et lån i risikofritt da, på en andel på 0,7143, og investere det pluss det han opprinnelig hadde i det risikofylte instrumentet som her var B da. Så han får en investering på 1,7143 i B.
Så var det et siste spørsmål. Oppgi hovedforutsetninger for denne porteføljeteorien, og indiker kort hvorfor konklusjonene i denne teorien kan være viktig for investeringsbeslutninger innen individuelle foretak. Noen som har en idé om hva som er hovedforutsetninger når vi ser på det her? Hovedforutsetninger for at dette skal fungere, og for at det ikke skal bryte sammen hele greien og gi oss bare rot. Det viktigste, eller hovedforutsetningen vi ser på her nå, det er at alle investorer er risikoavers. Så vi kan hvis man har risiko på y-aksen, på x-aksen her, og forventer avkastning på y-aksen, man tegner opp den her kapitalmarkedslinja. Og da en risikoavers investor, den vil da i tilfellet her ha indifferenskurva som går noe sånt. Så alle de beste investeringene som han kan finne, de ligger på den linja her. En investor med risikopreferanse, da vil du få dem gå andre veien, og da bryter hele teorien her sammen. Så i alle fall det er det vi ser på som det viktigste, eller hovedforutsetninger for at dette skal fungere. Og vi kan se på dersom man tegner opp det sånn, som en funksjon som beta eller som en funksjon av beta i stedet for risiko. Det er nesten det samme, men si at man får noe sånt. Og vi antar at vi har et selskap som driver med to helt forskjellige ting. Vi har en viss andel i det her. Vi kaller den beta 1. Og en forventet avkastning på den biten på ER1, og vi har en bit her, en beta 2, som det forventes høyere avkastning på, men også mye høyere risiko, og den går opp når markedet går opp, og ned går når markedet går ned i en mye større grad enn den første biten her. Så Ved å analysere det på en sånn måte, så kan man jo her finne diskonteringsrenta når man skal gjøre de her investeringsbeslutningene, og individuelle diskonteringsrenta på basert av hva det faktisk er man ser på. Så hvis man opererer med en diskonteringsrente her, man har en fast en som man vurderer alle investeringer i det selskapet her med, så vil man jo få en haug med investeringer her da, som nødvendigvis ikke blir ansett som like god, for at du bruker en for høy diskonteringsrente i forhold til den investeringen du ser på. Samt en haug med investeringer potensielt her da, som gir deg der du bruker en for lav diskonteringsrente enn det du egentlig skal bruke når du vurderer sånne investeringer. Yes, da hvis det ikke er noe spørsmål til den oppgaven, så tenker jeg vi bare hopper videre. Det er 10 oppgaver, og ganske omfattende, de fleste.
Vi har oppgave 3. Jeg starter med 3 sånn generelle spørsmål. Hva måler den her beta-verdien i kapitalverdimodellen? Hva er usystematisk risiko? Og hvor ligger grunnlaget for den her risikoen? Og hva bestemmer størrelsen på en aksjes systematiske risiko? Beta-verdien, som vi ser på nå, det er en faktorfølsomhet. Nå har ikke vi kapitalverdimodellen opp her, men det er da en faktorfølsomhet. Og for kapitalverdimodellen så sier det noe om hvor mye du svinger med markedet. En beta da på 1, det tilsier at du svinger perfekt med markedet. En beta over det, da så har du kanskje veldig store utslag på det som skjer i markedet. Mens en negativ beta igjen, da, så svinger du motsatt vei som markedet. Usystematisk risiko, det er da bedriftsspesifikk risiko. Det er risiko man kan diversifisere bort dersom man lager seg en diversifisert portefølje. Jeg kan ta et eksempel som der du sier at du sitter med en aksjeportefølje med bare bedrifter i oljebransjen. Er det en diversifisert portefølje? Nei. Da påtar du deg i tillegg til den underliggende markedsrisikoen, den systematiske risikoen, så påtar du deg også den risikoen som denne bedriften, eller det her type bedrifter er utsatt for eksempel svingninger i oljeprisen. Så da svarte jeg egentlig på det siste også. Systematisk risiko, det er markedssvingninger. Det får ikke diversifisert bort i en portefølje. Det vil du alltid ha. Men selvfølgelig, en 100% diversifisert portefølje, da har du fått bort alt av usystematisk risiko, og du sitter igjen kun med den her systematiske risikoen. Yes, vi har det var vel den som var det neste, ja. Vi har følgende informasjon om et foretak. Vi har gitt en risiko eller standard avvik på 20% på B, et marked som har 10% risiko, og en korrelasjonskoeffisient mellom dem på 0,6. Og vi skal finne B sin systematiske risiko, usystematiske risiko og beta. Så vi starter med å finne den systematiske risikoen. Det er da den markedsbaserte risikoen, den vi ikke kan diversifisere bort. Den i det tilfellet her, 12%, det er da de 20% vi hadde, gange korrelasjonskoeffisienten på 0,6. Og da må jo selvfølgelig den usystematiske risikoen, det må jo være resten. Altså total risiko på var 20%, og når den systematiske risikoen står for 12%, så må den usystematiske og diversifiserbare risikoen være resten på 8%. Så det er risiko man kan få bort ved å diversifisere en portefølje. Betaen, vi hadde vel det meste. Vi hadde korrelasjonskoeffisienten og standardavviket. Vi setter inn i formelen for beta, kovarians over varians for markedet. Vi setter inn formelen for kovariansen, som er standardavvikene gange korrelasjonen.
Og da kan vi regne ut det og finne at vi får en beta på 1,2 for det her for B da. Og det sier jo at at B svinger litt mer med markedet enn man svinger med markedet, men kanskje med litt større risiko, litt større utfall. Så er det et selskap C der vi får gitt oppgitt det her. Vi har kovarians mellom C og markedet på 73,5, og markedet har en risiko på 7%. Og vi skal finne beta. Da er det bare satt inn her. Kovarians over risiko i andre. 73,5 over 7 i andre gir oss en beta på 1,5. Så i tilfellet her så har vi enda høyere beta. Så her er det veldig mye tekst. Vi skal tenke vi tar den oppgaven her på tavla. Vi har et selskap D som har en beta på 1,2. De vurderer å gjennomføre et prosjekt, og den betaen på prosjektet har de funnet at det er 1,7. Og dersom dette prosjektet blir akseptert, så vil det utgjøre 10% av den totale verdien til selskapet. Og hvor stor vil den nye betaen bli? Så da er det veldig greit. Det er til, ja, vi tar den nye betaen til det. Den vil være 0,9 av den gamle betaen. Pluss 0,1 av betaen til prosjektet. Og hvis jeg regner riktig, så gir det oss en ny beta på 1,25. Så neste på den oppgaven var en overpriset aksje. Vil den være plassert over eller under markedsavkastningslinja på kapitalverdimodellen? Og det var jo litt sånn som vi så på her i stad. Hvis vi har det her som er markedsavkastningslinja, og da, hvis vi sier at vi har en investeringsmulighet som er her da, det kommer plutselig en aksje som ligger her, så har jo den mye høyere forventet avkastning enn det som faktisk inngår i markedslinja. Så det vil være en underpriset aksje. Så svaret blir at den overpriset en, det må være en som ligger under den her markedsavkastningslinja i kapitalverdimodellen. Den vil gi deg for lite avkastning for den risikoen du påtar deg. Og du gjør best å vente. Hvis du har tenkt å investere, da til din blir korrigert av markedet og flytter seg opp da ved å gå ned i pris, for eksempel. Og neste er forskjellen på kapitalverdimodellen og arbitrasjeprisingsteorimodellen.
Jeg hørte at dere, det var ikke så mye dere har gått gjennom arbitrasjeprising. Vi skal ikke legge noe mye vekt i det her heller. Vi skal bare så kjapt nevne det. Hvis dere husker kapitalverdimodellen, så har vi en beta. En beta som gir risiko eller bevegelse da, i forhold til markedet. Med arbitrasjeprisingmodellen så kan du ha så mange du bare ønsker. Du kan introdusere bedriftsspesifikke beta, ja, alt mulig. Det er bare fantasien som setter grenser. Og forskjellen på det blir jo at når man, hvis alle opererer med kapitalverdimodellen, så har man jo en markedsportefølje som alle skal investere i. Det er ikke noen andre investeringer enn markedsporteføljen og risikofri rente. Mens med mens man ser på arbitrasjeprisingsmodellen, så er det jo avhengig av hvilke beta man inkluderer, og da kan man jo få mange forskjellige porteføljer. Vi skal ikke gå noe mer inn på det, og jeg tror ikke det er særlig relevant for eksamen. Bare så det er sagt. Så, siste på oppgave 3, så har vi en kontantstrøm for et prosjekt X i selskap E, der vi har fått gitt følgende informasjon. Et initielt utlegg på 100 og inntjening på 60 og 50. Videre får vi at risikofri rente er 8%, forventet avkastning i markedet er 12%, og betaen til denne bransjen som selskapet opererer i, og da tar vi det for gitt at dette prosjektet det er innenfor det samme bransjen som de allerede opererer i når det ikke står oppgitt noe annet. Så vi starter med å finne et avkastningskrav for dette prosjektet. Det var vel X det het. Det er da risikofri rente pluss beta gange forventet avkastning i markedet minus risikofri rente. Altså denne risikopremien vi snakket om i oppgave 2, var det vel. Hvis vi setter inn her alle tallene som er oppgitt i oppgaven, så finner vi at avkastningskravet for å evaluere dette prosjektet er 15%. Og da regner vi ut nåverdien akkurat som vi har gjort tidligere. Bruker 15% på de her, eller diskontere. Hvor kom den 15%? 15% kommer fra det her, fra kapitalverdimodellen. Man regner ut, altså man har en beta, man har forventet avkastning i markedet, og man har risikofri rente. Og basert på det, så kan man regne ut en forventet avkastning på det her prosjektet, og det blir den forventet avkastningen som man da benytter som kapital eller som avkastningskrav når man vurderer prosjektet. Unnskyld, hva du sa? Ja, men det har jo ikke noe å si. Om den står før eller etter. Det er vel litt forskjellig hvordan man velger å skrive den. Men om man ganger fra venstre eller høyre, det har ikke noe å si når det bare skalare tall. Men i alle fall så får man 15% som avkastningskrav. Man vurderer denne kontantstrømmen, og man får vel at den er vel minus 10, et eller annet. Altså den er bare å få kast hele prosjektet. Det prosjektet her, for det selskapet her, i den bransjen her, er ikke lønnsomt. Minus 10,02 får man hvis man regner helt nøyaktig. Det er ikke så farlig. Det viktigste er at man finner ut at det er et negativt tall, altså man får kaste prosjektet. Så da tror jeg var siste bit i oppgave 3. Så vi kan sikkert starte på å introdusere oppgave 4 før pausen i alle fall.
Det er en person her som har spart 12 000 kroner. Av det her så har han investert 6 000 i statsobligasjoner, som per i dag gir en avkastning på 6%. Det vil da i det tilfellet her være vår risikofrie investering. Det er vel så å si så risikofritt som du får det. Og det resterende har han investert i den her porteføljen, som består av 4 ulike selskaper. Det er W, X, Y og Z. Han har litt forskjellig, han har vektet dem litt forskjellig. Han har investert 1200 i WTI. Og så har han doblet investeringen av 2004 i IZ. Og første oppgaven går ut på at vi skal kalkulere forventet avkastning og beta på denne aksjeporteføljen. Altså nå ser vi bort fra den investeringen i risikofritt og ser kun på denne aksjeporteføljen. Og da er det så greit at man gjør det bare på den måten her. Forventet avkastning til porteføljen blir da en vekta sum av forventet avkastning til de individuelle aksjene som inngår i denne porteføljen. De 0,2, 0,2 og så 0,4 på det siste, det blir jo vekta, eller andelen som er investert i hvert av de her aksjene. Hvis vi husker fra tabellen, så har den investert 1200 i A, eller i X da, 1200 i ja, W, 1200 i Y, og dobbelt så mye i Z. Så det egentlig så er det jo 0,2 er jo da 1200 over 6000, mens 0,4 da blir 2400 over 6000. Vi summerer sammen det her. Finn en forventet avkastning på porteføljen på 14,64%. Og er da, nei, vi har vel beta om man skulle ha finn. Vi hadde oppgitt beta for alle aksjene. Og da blir regnet den på akkurat samme måte. Det blir akkurat samme summen. En vekta sum av betaen til de forskjellige investeringsmulighetene. Eller investeringene i tilfellet her. Og vi summerer det på samme måte og finner en beta på 1,08 for denne aksjeporteføljen. Så kanskje, ja, vi kan kanskje ta en pause på 15 minutter før vi går videre. Det ser ikke ut, jeg tror ikke vi blir ferdig med alt i dag. Så hvis det er noe spesifikt dere har lyst til at jeg skal gå gjennom, noe som er problematisk, så blir gjerne kom i pausen, så skal jeg være sikker på at vi får med akkurat det. Yes.